Jeg er Jovan Pavlovic. Jeg født og oppvokst I Serbia, men nå bor jeg I Trondheim, og jeg elsker å spille musikk. Nå skal jeg reise til Sør-Serbia, hvor jeg skal møte min gode venn, Marko Markovic. Hei! Dette Marko. Han min venn. Han en av de aller beste trompetspillere I hele verdensrommet. Hei! Jeg Marko, og jeg bor I Serbia. Serbia befinner seg mellom øst og vest, og her finner man en herlig blanding mellom forskjellige kulturer, musikk og smak og lukta. Thank you.
Vi gleder oss veldig til å komme til din skole og spille for deg.